I denne videoen skal jeg vise hvordan man kan finne arealet av en sirkel ved å dele sirkelen opp i uendelig mange deler. Nå skal jeg selvfølgelig ikke faktisk dele sirkelen opp i uendelig mange deler, det får jeg ikke til, men jeg skal vise at i grensetilfelle, uendelig mange delinger, så kan vi finne arealet ved hjelp av denne metoden her. Arealet av en trekant er lett. Den består av rette linjer, og selv om den ikke i seg selv er en firkant, så kan vi enkelt dele opp og omrokere, slik at vi ser at trekanten er halvparten av arealet til en firkant, med lengde og bredde tilsvarende trekantens høyde og grunnflate. Nå skal vi finne arealet til en sirkel, og det er vanskelig. Det er fordi sirkelen er kurva, og kurver er det vanskelig å regne på. Vi har gode metoder for å finne arealet av firkanter, det er logisk å se, men når det kommer til kurver, så sliter vi. Det er fordi kurver ikke uten videre kan deles opp og omrokeres til en lettberegnelig firkant. Tar vi en endelig del av en sirkel, har vi et kurveelement i enden av delen, som gjør det helt håpløst å stable delene sammen til en firkant. Trikset er at vi må dele sirkelen i uendelig mange deler, og det er det vi skal gjøre nå. Her har vi en sirkel. Nå tar vi utgangspunkt i at vi vet radiusen, den kaller vi R, og vi vet omkretsen, den kaller vi O. Nå kan vi la først bare dele sirkelen i fire stykker og se om vi kan bygge dem sammen igjen til noe som minner om en firkant. Foreløpig så ser det ut som et parallellogram, men det kan vi gjøre noe med hvis vi nå deler opp ytterbiten her i to, og så flytter vi den ene halve over. Det vi har nå ser mest ut som et bolket rektangel, og illustrerer poenget jeg gjorde i stad med at man ikke uten videre kan dele en sirkel opp, sette sammen delene og mene at arealproblemet er løst. I utgangspunktet så har vi ikke kommet noe nærmere å finne arealet nå. Men denne figuren her kan sette oss på sporet av noe. Vi legger merke til at denne bolkete linja her er nødt til å ha lengde O delt på 2, altså omkretsen delt på 2, fordi dette er utsiden av de to stykkene som til sammen utgjør halve sirkelen. Denne lengden her vet vi at er radiusen R. Ved å se på figuren vi har laget, kan vi få en følelse at dersom vi skulle ha delt opp sirkelen i enda litt flere biter, så ville sammensetningen bli litt nærmere å se ut som en firkant. Så vi prøver det. Vi kan nå doble antall biter. Vi deler sirkelen opp i 8 biter, og prøver å sette dem sammen igjen til noe som minner om en firkant. Da ser vi at fornemmelsen fra i stad holdt mål. Utviklingen her er at vi har noe som allerede begynner å se ut som en firkant. Denne lengden her må være O delt på 2, og denne lengden her må være R. Enda så er ikke dette her en skikkelig firkant. Vi ser kurvene fra sirkelen godt. Så la oss nå prøve å komme nærmere en firkant ved å doble antall biter. Nå deler vi sirkelen i 16 biter. Nå ser vi helt tydelig at dette her kan bli et rektangel dersom vi fortsetter å dele opp i mindre deler. Vi ser at denne sidelengden vil ende opp med å bli O delt på 2, mens denne sidelengden vil ende opp med å bli R. Vi har altså funnet ut hva som vil skje dersom vi deler opp sirkelen i uendelig mange deler, bare ved å følge utviklingen fra å ha delt sirkelen i 4 til 16 deler. Denne figuren her er ikke en firkant. Den har humper, fordi alle disse sidestykkene her kommer fra den krumme sirkelen. Dette er altså ingen rett linje. Men vi kan se at den kommer til å bli en rett linje, bare vi fortsetter å dele opp sirkelen i flere deler. Desto flere deler, desto nærmere kommer vi. Derfra kan vi forstå at i grensetilfellet der vi forestiller oss at vi har delt sirkelen opp i uendelig mange deler, der vil vi ende opp med dette rektangelet. Og dette er et rektangel det er lett å finne arealet til. Det er lengden ganger bredden. Altså kan vi skrive A er lik lengden, det er O delt på 2 ganger bredden, det er R. Omkretsen til en sirkel er 2 pi ganger radiusen, så derfor så får vi at det her blir lik 2 pi r delt på 2 ganger r, som er lik den velkjente formelen pi r i a. Dette har vi nå funnet ut ved å dele sirkelen i uendelig mange deler. Nå har vi ikke faktisk gjennomført denne delingen, som du nå har lagt merke til, men det trengte vi ikke fordi vi klarte å se hvordan figuren utviklet seg ettersom vi delte opp i flere biter. Og ved hjelp av det så kunne vi forestille oss hvordan figuren ville se ut dersom vi hadde delt den i uendelig mange deler. Dette rektangelet er et estimat av figuren vi får når vi setter sammen delene fra sirkelen når vi har uendelig mange deler. Når vi har 4 deler er estimatet rimelig dårlig.
Har vi 8 deler, blir estimatet bedre, men det er fremdeles rimelig dårlig. Har vi 16 deler, er det enda bedre, men fremdeles ikke eksakt. Det er først i grensen, der vi har uendelig mange deler, at dette blir en eksakt fremstilling. Og det er derfor vi nå kan si at vi har funnet arealet ved å dele sirkelen opp i uendelig mange deler. Uendeligheten er altså ikke et eksakt sted, det er et grensetilfelle. Og det er det jeg skal snakke om i neste video, grensen til det uendelige. Vi ses!